skulle ta en ny runde og vise hvordan finner frem i Afrika. Kan du spørre en annen lokalkjent? Eller en annen lokalkjent? Eller man kan kikke på noe skilt. Sånn. Det er ikke så mye å se på dette. Bil hjelper alltid når du skal finne frem. Så vindlekk. Og vanninntak, eller i hvert fall luftinntak. 1,80 meter opp bakken. Litt gjørme har vært så langt. Teltet. Men jøss, så den det skjer i dag. Men i hvert fall det jeg tenkte å gjøre i dag. Som vanlig, står du på GPS-en, skru på den, og så står det bare at vi ikke må stole helt på, fordi den kan jo vise noe rart. Så der er vi, der skal vi. Ja, vi bare gjør det sånn. Så må vi ta på spalte, den vil alltid ha når vi kjører bil. Og håndbrekk av. Da kan vi kjøre. Det har broer her også med litt mer moderne skilt. Og maks 5 tonn. Burde være innenfor hva jeg har. Skal se hvordan det ser ut på portæret. Det er litt trange veier. Men GPS-en sier jeg skal kjøre her. Se der, ja. Jeg skal gjøre en ting til her, ja. Fordi bilen blir litt kraftigere og enklere å kjøre når det er sånn som det der. Og så går den litt saktere. Så mye vann her nå da. Litt småtrangt her. Sammen finner vi veien i Afrika. Skal vi kjøre litt lengre? Vi bruker å filme alt sammen.